Hvis jeg sier at du kan programmere deg selv til å stige opp vakten i morgen tidlig klokka 6, frisk og opplagt, uten å ha vekkerklokka på, hva tenker du da? Jeg tenker umiddelbart det må bli vanskelig, men ja, jeg tenker jo, er det mulig? Hvis jeg da går i andre veien, så tenker jeg at du skal nå et fly i morgen tidlig, klokka 8, og du må få deg hjemme klokka litt over 6. Hvor ofte er det da at du vakner før den tida du har sett vekkerklokka på, og er klar til opp? Jeg ville sikkert ha vaknet mange ganger på natta da, for at jeg ihogger oss litt da. Ok. Kanskje? For noen mennesker vil si at ja, da skal jeg vakne, og da programmerer de seg selv til å være våken og litt før den tida. Og veldig få tør å stole på og ikke ha vekkerklokke i hele tatt. Men dette handler litt om tankens kraft, og det potensialet og den ressursen som ligger i det. Og jeg tenker at min målsetting er at jeg vil at dere skal vite hva mental trening er, og hvordan dere kan bruke den i deres daglige liv til å forbedre det. Og da tenker jeg at punkt 1, mental trening handler om å forstå tankens kraft og dens muligheter for å ta i bruk egne ressurser. Mental trening er bevisst programmering av det ubevisste. For det er jo ubevisste de fleste beslutninger tas. Du vet ikke at du tar beslutninger, det bare tas beslutninger fordi at det er bra for deg. Mental trening er en treningsmetode for å fremme læring og de gode mønstrene. Og vi tenker at den fjerde forutsetningen, eller hovedmålet her, det er altså det at du må være avspent og ha tilgang til det ubevisste for at mental trening skal virke. Så de 3-4 hovedpunktene vil jeg dele med dere. Så hvis du nå tenker seg at nå plasserer jeg en bom på gulvet her, den er 12 cm brei, og så ber jeg dere gå og balansere over den. Hvor mange skal ha trøbbel med den når den ligger på gulvet? En god del. De fleste av dem klarer det, tenker jeg. Men så gjør vi et eksperiment da, og sier at nå har alle klart å gått over denne bommen, 12 cm. Alle klarer det, ligger på bakken. Så løfter vi den bommen 3 meter opp. Og så ber vi dem gjøre akkurat det samme. Hvor mange vil jeg klare da? Det ville nok være noen fåere som redde da, ja. Men så er det spørsmålet, ja, hvorfor det? De skulle bare gjøre akkurat det samme som de har gjort i fra seg. Jeg ville være redd for å dette ned da. Ikke sant. Da startet du programmeringen. Og sier at jeg må unngå å dette ned. Jeg må ikke dette ned, jeg må passe på så jeg dette ned. Og så er det sånn at denne ubevisste delen av hjernen din, den evner ikke å tenke i ord. Den kutter ut en del ord, og så lager en bilder. Og når du sier jeg må unngå å dette ned, så skjemmer seg bildet dette ned. Ergo, da begynner du å programmere deg selv til å bli og dette ned. Og da øker selvsagt sjansen for at du nettopp gjør det. Jo, du når målet, du datt ned. Sånn vil det være i mange andre sammenheng, hvor du programmerer deg til det du skal unngå å gjøre. Jeg må ikke bli stresset nå. Jeg må ikke det, og jeg skal ikke det. Sykle bort av veien, unngå å komme i det hølet, hvor havner jeg midt oppi. Og nettopp det så er noe av det viktigste med å drive mental trening, det å definere veldig tydelig hva er det du vil oppnå. Positivt. Jo, jeg skal dit. Jeg skal programmere meg, jeg skal bort på det punktet der, og jeg skal gå på denne bommen som jeg nå har sagt. Og ingen vil ha problemer med å gjøre det her. Men nettopp, som du sa, jeg må unngå dette ned, da skjer det en endring i hodene våre, og vi starter den mentale treningen. Så det å si en viktig del av din mental trening, det å definere i det treningsprogrammet hva er det jeg vil oppnå, og det må være jeg, det må være jeg-form, det er jeg som må være på bildet, det er jeg som må være på den filmen du viser. Det kan ikke være, du kan ikke programmere andre til å gjøre ting. Det er noe helt annet. Men det å programmere seg selv til å klare ting, til å ta i bruk ressursene sine, hvis jeg sier
Det vil jeg gjøre, sånn skjer det med at jeg gjør det. Og jeg må definere også de positive effektene med dette målet. Hvis jeg når dette, hvilke fordeler vil jeg ha det? Jeg må skape gode assosiasjoner, følelser knyttet til det målet, for da vil jeg så gjerne oppnå. Jeg har så lyst til å få det. Det er strak motsetning til redsel, som er skummelt noe jeg vil unngå. Og jeg tror også det er viktig i et hvert mentalt program at det må også være positivt for andre. Det vil være en forsterker. Hvis det jeg gjør nå er bra for meg, og i tillegg bra for deg, ja, så vil det forsterke min sjanse og til å lykkes. Så det å definere her med enkle øvelser, og lage her om til bilder. Jeg kjenner meg sterk. Ja, hvordan kjenner jeg meg sterk? Jo, jeg klarer det her. Jeg kjenner at jeg får det til. Jeg har en god følelse, og jeg ser at jeg klarer å mestre og få det til. Da blir jeg sterk. Men jeg kan være sterk så mangt, så jeg må lage et bilde som jeg liker. Hva er så forutsetningen for at vi skal ha tilgang på det ubevisste? Det beste beviset, eller modellen på mental trening, er jo reklamefilm. De vil jo ha oss til å gjøre bestemte ting. Handlemønster. Hva skal jeg kjøpe? Hvor skal jeg gjøre ting? Reklamefilmene selv. Og når sendes reklamefilmen? Jo, midt i en fotballkamp, midt i en film, midt når vi er veldig engasjert med hele vårt både følelsesliv og mer til, da har vi åpnet opp og har tilgang, og gir filmen og budskapet tilgang til vårt ubevisste jeg. Men jeg trodde kanskje det at hvis jeg skulle trene mentalt, så måtte det være noe som jeg aktivt gjorde. I reklamefilmen er det jo bare noen andre som sørger for at jeg ser og hører. Men det er akkurat det samme mekanismen. For du har åpnet opp og gitt tilgang, og da kan jeg programmere meg. Mye av denne kulturen preges over også alt det som er mulig på arbeidsplassen. Men det vi har fokus på i arbeidsplassen, det er mental trening. Positiv fokus er mental trening. Det er mentalhygiene, enten det er middagsbordet, lunsjbordet, hvor som helst du måtte befinne deg. Men det er klart du kan bruke enda mer bevisst, som du sier at jeg skal bruke bevisst for å oppnå spesielle ferdigheter, spesielle holdninger, kunnskaper. Men mener du med det at enten det er noen andre utenfor meg som sørger for at jeg får mye input, eller det jeg selv gjør, så er jeg med å skape nye sannheter for meg på en måte da, om hva er det jeg skal handle nå? Eller hvordan er det jeg skal forstå situasjonen nå? Du baner nye mønster, og forskningen viser jo at grupper som trener fysisk på øvelser, gjerne idretten eller andre, har like stor framgang, men som dem som trener bare mentalt, hvor de tenker seg at de gjør det. Du har like stor framgang med at du tenker at du gjør det, og det er klart at kombinasjonen av trener fysisk på å gjøre det, men også at jeg mentalt styrker det her. Fordi at hjernen min, den skiller ikke i antall repetisjoner på om jeg gjør det fysisk, eller om jeg tenker jeg gjør det. Sånn at jeg kan få mange flere repetisjoner ved å kjøre mentale treningsprogrammer, hvor jeg tenker at jeg gjør de gode handlingene mange ganger flere enn det jeg vil noen ganger være i stand til fysisk å gjøre. Så men jeg er ute etter de bevisste programmene, men det er jo viktig å si at det er mye annet input som virker som mental trening, som har tilgang på min ubevissthet. Når jeg er anspent, er aktiv, er stresset, så har jeg ikke åpnet opp med et følelsesliv, og det gjør at underbevisstheten ikke er tilgjengelig for programmering. Derfor så virker ikke når jeg er stresset om kvelden, og må passe på seg et vakne, eller passe på seg et sovnet, og jeg må vakne. Da har jeg ikke tilgang. Jeg må sørge for å komme i en posisjon, og det gjør vi ofte med ting som senker pulsen, altså et lys, rolig musikk, i en avslappet og god atmosfære. Og får jeg noen input hvor jeg glemmer hvor jeg er hen, ja, så har jeg åpnet opp og er tilgjengelig. Så mental trening, folkens, det er en effektiv treningsform for å hente ut ressursene sine, for å nå målene, og ikke minst for å endre de mønstrene jeg ønsker å endre i retning av mer helsefremmende. Gjennom at jeg trener systematisk, akkurat som jeg har i mine fysiske øvelser, så har jeg også mine mentale øvelser hver dag. Om det jeg ønsker å ha fokus på nå. Det handler om å sørge for at jeg har gode rutiner, har plasser hvor jeg kan gjøre.
Når jeg får trene, så kan jeg gjøre det på toget, på bussen, på vei til og fra jobb, samme hvor det er, for å forberede meg til den presentasjonen eller prestasjonen eller hva jeg måtte gjøre. Men i starten er det viktig å finne noen gode arenaer hvor jeg kan utøve mental trening.